Patrick Berg, da ble det 3 poeng i første serierunde. Hvordan opplever du den kampen som blir spilt her ute? Jeg synes vi kommer ut bra og kommer ut med mye energi, og så etter vi går opp i 2-0 så synes jeg vi dett veldig ned inn mot pause, og Tromsø god, synes jeg, samtidig som vi slippte litt for enkelt inn i kampen. Så jeg vil si at det var en OK minus prestasjon egentlig, så bedre resultat enn prestasjon i dag, kan vi vel si. Men et styrketegn da, å ta med seg et såpass godt resultat i en OK minus kamp, som du kaller det? Ja da, det jo en ferdighet, det å klare å klare å score på de sjansene vi får. Det har vi ikke klart så bra i treningskampen, synes jeg. Så det er jo så klart et steg i riktig retning. Så det må vi fortsette med. Du sier Tromsø gode, Brede Moe sier til meg at Tromsø et ekkelt lag å møte. Men en såpass sterkt resultat da, som 3-0, hva betyr det for dere sånn inn mot de neste kampene å ta med seg det resultatet? Nei, det betyr at vi har fått en fin start, kommet i gang. Det var veldig godt å komme i gang, så håper jeg vi ser utvikling nå i kampene som kommer. Heldigvis kommer kampene tett, og det synes jeg er veldig artig. Så da, ny match allerede om noen dager mot Kristiansund, så det gleder vi oss til. Men ja, veldig, veldig godt å komme i gang. Da leser jeg det sånn at du mener fortsatt at det er litt å jobbe med sånn prestasjonsmessig. Ja, absolutt. Det er langt ifra noe toppnivå fra oss, synes jeg. Så som sagt, det er en OK minus prestasjon egentlig, synes jeg. Så vi har masse mer å gå på. Alt i alt, gratulerer med 3 poeng. Jo, takk.